Vei. By. Trafikk. Trafikk handler ikke om biler, busser, fortau, sparkesykler. Det er oss mennesker. Og valgene vi tar. Valgene vi tar når vi møtes. Når vi reiser. Når vi stopper. Eller er på vei til noe. Kanskje er det for første gang. Når vi skal rekke noe. Noe helt uviktig. Eller noe veldig viktig. For det er alt fra de små valgene som vi tar hele tiden, til de virkelig store som vi tar sammen. Valgene som gjør at Norge blir enda sikrere. At alle kommer trygt hjem. Eller frem til dit man vil. Sånn at vi velger riktig. Sammen.